I oppgave 4.8b så skal vi gjøre noe nytt. Vi skal finne den andre deriverte. Hva er den andre deriverte? Jo, det er egentlig å derivere funksjonen to ganger. Så la oss se her. Hvis vi har gitt en funksjon f av x, så er første derivert er jo da det den deriverte vi allerede har sett på. Mens andre derivert betyr å derivere den deriverte. Så da deriverer vi, da skriver vi dx, og så skriver vi da av den deriverte, sånn som dette her. Så nå deriverer vi den deriverte. Dette skriver jeg gjerne som d i annen f av dx i annen. Sånn. Dette er den andre deriverte. Med tilde så skriver vi gjerne bare f dobbelt prime. Så prime her er jo da en mye enklere notasjon. Husk at vi skriver jo den her som f prime, sant? Så vi kan like gjerne bruke f dobbelt prime dersom det er hensiktsmessig. Oppgave i her, så har vi oppgitt den deriverte. Så for å finne den dobbeltderiverte, altså f dobbelt prime av x, betyr å derivere x i fjerde, da, for da skal vi derivere den deriverte. Så da får vi dx av f derivert av x, sant? Som er da dx av x i fjerde. Hei, men den kjenner vi. Det er bare 4 ganger 1, som er 4. X, 4 minus 1 er 3. Ferdig. Så det var ganske enkelt. Men det var dette med notasjonen, da, for å få det til å bli rett. Det er viktig. Dette er den deriverte av den deriverte. Oppgave 2. Igjen så har vi oppgitt den deriverte. Så her er det bare snakk om å skrive egentlig på akkurat samme måten her. F dobbelt derivert av x er da den deriverte av f derivert. Hopp over det leddet her, så går rett dit. Så får vi da at det er 9 x i minus 7 fjerdedeler. Og igjen så skal vi bruke hovedformelen her. Minus 7 fjerdedeler ganger 9. Da får vi altså 9 ganger minus foran da. 7 delt på 4 her. X minus 7 fjerdedeler minus 4 fjerdedeler som er 1 da. Kan vi ikke forenkle, så her får vi minus 9 ganger 7. Jaha. 9 ganger 7 er 63. Minus 63 fjerdedeler. X minus 7 minus 4 minus 11 fjerdedeler. Kan ikke skrive på en annen form, skal heller ikke ha det på en annen form. Siden det står opphøyd i minus 7 fjerdedeler her, så kan det helt greit gi opp svaret på den formen der. Oppgave 3 blir det mer interessant, fordi her har vi ikke oppgitt den deriverte. Dette er funksjonen c av x. Så for å finne dobbeltderivert, så må vi først finne den deriverte. Så dc dx er da lik d dx av 100x minus 3. Da. Men det vet vi. Minus 3 forsvinner, så vi sitter igjen bare med 100. Så når vi skal nå finne dobbeltderivert, så må vi derivere den deriverte. Så c dobbeltderivert, eller double prime, er jo da den deriverte, med hensyn på x, av 100. Men den deriverte av 100, det er 0. Så den dobbeltderiverte av en lineær funksjon, det er 0. Siste her er litt mer sammensatt. Der har vi gitt en funksjon f av x, eller g av x, gange x. Men det er heller ikke oppgitt den deriverte, vi har oppgitt funksjonen f. Og her har vi et produkt av to funksjoner, g av x og x. Så her må vi bruke produktregelen. Først må vi finne den deriverte, og deretter finne den dobbeltderiverte. Så df dx er lik, og nå bruker vi prime-notasjon. Først må vi derivere g, det er bare g prime gange x. Pluss, så skal vi holde g konstant, og så skal vi derivere
x. Da får jeg g prime som funksjon av x ganger x pluss den her blir 1, så det blir bare pluss g av x. Sånn sett da. Men jeg skal finne den dobbeltderiverte, så jeg må da derivere den deriverte. Så d dx av den deriverte, som er da lik f dobbelt prime da, er da lik. Da skal jeg derivere den uttrykket her på nytt igjen. Fjerne, ta ikke med den x-en, bare for enkelhets skyld. Pluss g, sånn. Hva får jeg? Jo, da får jeg, og her igjen så må jeg bruke produktregelen for den der. Så da får jeg g dobbeltderivert ganger x pluss g derivert ganger dx av x. Så det var det leddet der. Da får jeg, her må jeg bruke produktregelen pluss g derivert. Det er den. Derivere g. Dette her blir 1, ser dere. Så her får vi g dobbeltderivert av x gange x pluss g derivert gange 1, som er g derivert, pluss g derivert. Det blir 2 g derivert.